Det skjer ei natt sør for Island. Det knirker, det kvin, det visler om dagen, om kvelden, under bølgene, under skorpa. Avgrunna åpner seg, det gløder, og hele natta, dagen, kvelden jobber krefter nedfra imot krefter ovenfra, og kreftene ovenfra er suveren. For hvalene syns, smeltepulsen slår, og sprekkesona bobler. Slår 10 slag i minuttet. Slagene lagres i lavaen, lever sitt eget liv i takt med, og så i utakt med, pulsen til havets bunn. Kloden sin puls smelter med vannet sin puls. De slår i samme frekvens. Ungdommer på ungdomshuset i fiskehavna Heimøy er på fest og tror at det skjelver i dem. Men ildguden har våkna på bunnen av havet, surter. Styret på i årene som kommer, blir ungdommene rista bort fra øya smått om senn. Solheim og Asgeir møtes på denne festen. De forlater denne festen. De låner en båt. De fær ut på havet. Solheim dytter roret. Asgeir drar i reipet. Solheim drar i roret. Solheim holder roret, Asgeir holder reipet, reipet hold seilet, seilet hold vind, havet puste inn og puste ut. Det er midtsommer. Det skulle vært lyst om natta, men det blir mørker. Solheim tror at store krefter er i spill, men hvem er hun til å si fra, som ikke har noen erfaring? Har bare ei aning om at noe er på gang. De legger ikke et spor bak seg, sjøen er blank. Baugen bryter bårene, de ser ikke land foran seg. De er i samme båt. Lager seismiske bevegelser som kjennes helt inn til fastlandet. Kjennes i båten som er liten, i havet som er stort. Han kjenner det, hun kjenner det, det ligner å danse. De legger seg over til den ene siden av båten. De legger seg over til den andre siden av båten.
havet stig. Alt som stig skal synk. Alt som bygger seg opp, bygger seg ned. Det et spørsmål om tid. Jeg vil hjem, men man snur ikke. Ungdommer skal være ute lenge, presse grensen, være vanskelig, men jeg vil jo bare hjem. Jeg savner foreldrene mine. Jeg vil bli likt, jeg ønsker at gjengen liker meg. Jeg vil bli elsket, jeg vil hjem. Men man skal ikke hjem. Man skal ut, oppleve, vokse, bli noe annet. Hvor lenge må jeg være her? Er det lenge igjen av det kalde? Er det lenge igjen av det uvisse? Jeg vil fara heim. En jeg fer ikke heim. Unlingar eiga að þrista á mörkin og finna sjálfan sig. Ég vil fara heim, en ég fer ekki heim. Solei fær ikkje hjem. Hun slo døra hardt bak seg. Sjøen er helt stille rundt henne. Men den stiger. De legger seg over til den ene siden. De legger seg over til den andre siden. Båten krysser over. Og krysser over. Og seiler rett frem. Solei tror at hun må bli noe annet. Midtsommernatta er natta når alt er mulig, når dyr kan prate og kvaler oss gå. Solei vet at store krefter er i spill. Noe er på gang. Det står en stripe røyk opp fra havet. Kommer det et skip? Asgeir ser på Solei. Nå ser hun han. Thank you.
Det står ei stripe røyk opp fra havet. Kjem det et skip? Det står ei tjukk stripe røyk opp fra havet. Ei tjukk masse aske, gass og damp står opp fra havet. Det spruter aske, små steiner, større steiner, glødende steiner, ild, lava opp fra havet. Det står et lite berg opp fra havet. Det står lava opp fra berget. Det står et stort berg opp fra havet. Berget brenner. Berget blir ei øy. Den tar ei lita pause. Det står ei tjukk stripe ild, lava opp fra øya. Det kommer en erupsjon, en eksplosjon. Det kommer flere erupsjoner, eksplosjoner og voldsomme hendelser som varer i mange timer, i dager, ei uke eller flere år. De vet ikke når det står på forsvinn tid og år. Kloden vrenger på seg magma, mineral, tusen terrakraft. Ild, masse blir kastet ut av klodens indre og opp i lufta i et siste utbrudd. Havet er et helvete. Einstein skrev at tid finnes for å strekke hendelser ut. Fordi tid finnes, skjer ikke alt samtidig. Tid finnes sånn at jeg kan fortelle en historie om Soløy og Asker i en båt på havet. Havet er stort. På havet er en ny øy rundt øya tåke som topper seg i fjorden av damp. Hvert puff fra samme punkt
Havet har ikke sovet hele natta, men puster og gisper. Lager lave lyder, kjente lyder. Asgeir legger hodet sitt I fanget til Soløy, og Soløy holder hendene sine I lufta over ham. Hun vet ikke helt hvor hun skal gjøre av hendene sine, og han har lukket øynene. Soløy tror han søv. Legg fingertuppene forsiktig mot hodet hans og stryk. Han sier, Soløy, hva skjer hvis du tar inn over deg at jeg liker deg? Soløy legger hodet på skuldra til Asgeir, puster inn mot halsen til Asgeir. De snur seg mot hverandre. Pusten hennes legger seg under hans pust. Hårene hans reiser seg I nakken. Hun egentlig små krater. Og under kraterne slår smeltepulsen. De snur seg over til den ene siden. Knærne hennes ligger I hans hase. De snur seg over til den andre siden, knærne hans I hennes hase. Skuldrene hans rundt hennes skuldre.